Liverpool fikk en drømmestart på den nye sesongen. Dette er en spesialsending av Pausepraten søndag 15. august ved Mari Lunde. Liverpool sparket i gang ligasesongen 2021-22 på Carrow Road lørdag ettermiddag. Det ble en drømmestart for Klopp og hans menn da de slo Norwich City 3-0 foran en fullsatt stadion. Klopp var naturligvis glimrende fornøyd med lørdagens resultat og opptreden, og for å ha supporterne tilbake på stadion. Han hadde dette å si til Sky Sports etter kampen. Occasion was great. It was exactly what we expected, exactly what we missed so long, and it's absolutely outstanding to have them all back after the game, and we had our little round. I was really applauding the Norwich fans as well. It's so nice to have football fans back in the stadium, wherever they come from. And of course our 2,000 or 3,000, I don't know how many, had a good afternoon, I think. A good start in the season, very professional performance. Had not a good start in the game, because we had to get used to the opponent, but to the atmosphere, I think, a little bit as well. Found a way in the game, scored goals and controlled the game, apart from two, three situations, which we for sure can do better or should do better. So it was, of course, not perfect, not even close to, but that's not important. It's important that you get the result, that you can build on it, that you can work with it, and we can work with this performance very well. So is it a case of, particularly in the early part of the game that you mentioned, adjusting to a full stadium and a different kind of football? Definitely. It's like that. So when you saw us on Sunday or Monday playing against Bilbao and Osasuna, we were sensationally lively. Really, from the start, pretty much. And it was not the case today. So it was like, okay, let's see how that feels and stuff like this. So get used to it. I could see it in the eyes of the players. So that's fine for the first game. But of course, we want to start differently. And yes, everybody has to get used to atmosphere again. And hopefully, we have a great atmosphere next Saturday. I expect that, to be honest, and then let's try to use it. Manges øyne var rettet mot Liverpools midtstoppeplass, hvor en koloss ved navn Virgil van Dijk endelig var tilbake. Det ble nederlenderens første kamp siden Merseyside Derby i oktober 2020, hvor han ble skadet etter en kollisjon med Jordan Pickford. Van Dijk innrømmer at han må spille på seg selvtillit, men det var lite å utsette på hans kamp. På Sky Sports fikk han spørsmål om hvordan det føltes å være tilbake etter så lang tid, og om kampen i seg selv. It's amazing, if I'm honest. You know, it was a tough game for many reasons. But in the end, you know, 3-0, winning here tonight sounds comfortable. But I think at times we were, especially the last bit, we make it very difficult for ourselves and came a little bit under pressure. And maybe that's fatigue. Maybe it's something where we have to do better. But we're going to look at it. But you know, you can't be negative about tonight. We won 3-0. I'm certainly happy that I'm back out there again with the boys, helping the team, and hopefully that can continue, and we'll see what it brings. Mohamed Salah var helt sentral i seieren. Først var han noe heldig da han serverte Diogo Jota, som kunne sette ballen enkelt i mål bak Tim Krohl. Så var det innbytter Firmino som fikk passningen fra egypteren og satte ballen i nota, før Salah til slutt gjorde jobben helt selv på lekkert vis. Han bøyde ballen opp i motsatt kryss fra returrommet fra ca. 16 meter. Med det har Salah skåret i 5 åpningskamper i Premier League på rad. Det er noe ingen spillere har klart før ham. På Liverpool.nos spillebørs var det egypteren som naturligvis stakk av med bestemannprisen med 9 poeng. Bare 4 spillere fikk lavere enn 8 på børsen. Kostas Tsimikas fikk en 7er etter å ha fått sjansen fra start i en ligakamp for aller første gang. Han leverte til mer enn godkjent og var spesielt god fremover i banen. Også Naby Keita får en 7er på børsen. Midtbanespilleren har mye å bevise denne sesongen, men fikk en god start. James Milner får en 6er på børsen, og Alex Oxlade-Chamberlain må nøye seg med en 5er. Oxlade-Chamberlain har hatt en god preseason, men etter kampen mot Norwich så spørs det om han får starte mot Burnley neste helg. Neste kamp er altså mot Burnley. Liverpool tar imot Sean Dyche sine menn på Anfield på lørdag 21. august klokken 13.30. Du har lyttet til Pausepraten det siste døgnet med Liverpool fra Liverpool Supporterklubb Norge. For flere Liverpool-nyheter kan du besøke liverpool.no.